har Inge Dien, vi har Kristian Vesteng Olsen, og så er det vel Emil Rask Andersen. Det ligger oppe på den litt fjerde plasseringen ut av svingen. Oskar Åberg fra Sverige, Elsjø BMX der altså i tid. Inge Dien, vi har Kristian Vesteng Olsen som kommer jagende der. Klarer han, der er i hvert fall han oppe på den andre plasseringen med gitt seier til Sverige.